Nok en kjapp knivvideo. I dag tenkte jeg skulle prate om to Buck-kniver og ta med en øyekniv samtidig. Men dette her to kniver som har vært på markedet i 30 år. Ganske nøyaktig. Det Buck 191 og 691, som i utgangspunktet nok så identiske. Det som forskjellen da at 691 har stoffslire og gummihåndtak, mens 191 har trehåndtak og lærslire. Dette her jaktkniver, hulslipte, altså de like står det i utgangspunktet. Nei, det 192, vet du, og 692. Da husker jeg feil, så det 190 her på bakse. Jeg ikke sikker på som forskjell, det skal jeg ta så kommentere. Men i alle fall så det samme type kniv. De har 420C stål, herda etter den metoden som Buck kjent for, som gjør at den ekstremt god til å være i den stålkvaliteten. Laget for jakt. Veldig godt balansert håndtak. Passer hånda mi veldig bra. Jeg har størrelse 11 i handsker i hvert fall. Så at, de gjør sånn pekepinn på sortet, så det passer greit i hånda mi. Passer også i forhold til hvis du skal bruke en innvendig for å ta vekk eller skjære gjennom mellom gulv og slik, så kan du dekke spissen som noenlunde i hvert fall, med pekefingeren, med rett grep. Det sånn her har det sånn bak nummeret her så stender det et lite symbol som indikerer nok et år de laget. Så det kan du gå inn på Buck sine sider og finne ut av, men jeg tror det 22 på den knær og 21 på den, uten at jeg er 100% sikker. Det kan være 20. På mange måter så denne her et sikrere grep, i hvert fall hvis jeg har våte fingre, for eksempel blod og slike ting. Det den jeg har brukt mest til slakting også. Men slire her jo ikke nødvendigvis sånn kjempegrei å gjøre rein. Det ikke en lærslire heller. Den skraper litt rann. Sånn her nok så lydløs. Så sånn, for å ha på beltet så vil jeg nok anbefale lærslira. I begge tilfeller så må du sikre kniven med en ekstra reim over, slik som det her. Men her sitter den litt dårligere. Det har mye mer å gå på. Men så her så det ganske lite slark i utgangspunktet. Læret her har da mellomlegg, ser ut som det 2 mellomlegg, for å, kanskje bare ett. I tillegg så det også en plastikksak som ligger løst inni her. Den kunne nok med fordel vært limet fast. Eller den kjente å forsvinne etter hvert. I den grad den trenger da, jeg ikke sikker på at du trenger den faktisk på den her. På denne her derimot så ligger det også en plastikkforsterking for å hindre at du skjærer opp stoffet. Men du må jo da være sikker på at du treffer, du kan faktisk bomme på det. Veldig god kniv å holde i, veldig god kniv å jobbe med. Hulslitt blad som gjør at den, i hvert fall slik jeg oppfatter det, skjærer veldig godt i kjøtt. Så jeg bruker den til slakting. Og den herdingen som Buck har på stålet sitt, at den heller seg veldig bra. Sagt, 30 år gammel. Populær kniv, jeg tror den kalles for Vantage, jeg lurer på om det som et annet navn, tillit til modellnummeret. Men populære kniver blir jo lett kopiert, og her har vi da en Kina-kopi, som har blitt brandet med Øyo. Det finnes andre og selger denne her, men den hakken her da merket med Øyo.
Og den hvis vi sammenligner med den gummien, så ser man at de er ganske like. Ikke helt. Denne her ser tilsynelatende nok så identisk ut. Håndtaket ser veldig likt ut. Her er det aluminium og ikke kobber. Eller messing da. Og blå her er ikke så hulslipp som på der, og så er det litt lengre. Jeg kan legge det ved siden der, slik ser vi at det er litt lengre blad der. I tillegg så er jo skjærelengden på bladet. Hvis vi legger den der det begynner, så ser vi at det er ganske stor forskjell, for det er ganske åpent her. Mens her ser det nærmere inn til klinga. Så det bladet som i hovedsak er forskjellig, men den ser jo ganske lik ut da, i utgangspunktet. Ikke oppgitt står på den her, men jeg tror også det faktisk var 420. Lurer på det. Den er smørt inn med fett, så den er litt skal vi se, fettete, men uansett da, så er det i hvert fall slik at det er i utgangspunktet en kopi. Jeg ser her at det er litt sånn glipper der og alt mulig sånt, så det er jo ikke den kvaliteten som du kan sammenligne med da. I tillegg så er håndtaket faktisk på den der litt kortere. Ja, det kjennes ikke noe spesielt forskjellig ut av det. Men jeg ser jo det tydelig at den er litt kortere. Det betyr vel at lengda generelt er ganske lik. Faktisk. Ja, det er ikke store forkortinger på det håndtaket. Nei, det er snakk om millimeter. Mens bladet da er litt lengre. Den kommer da med lærslire. Veldig tynt lær. Sånn i sammenlignet med denne her. Det er vesentlig stivere lær, som virker mer robust. Ellers er den nok så lik i konstruksjon. Her har du en sånn ekstra flipp øverst, hvis du har ikke grunn. Mellomlegg her. Ingen plastikk innvendig til å passe på, men det er kanskje ikke så kritisk heller, men det er mellomlegg her som sagt i to tjukkelser med lær som ligger imellom der. Men en annen tjukkelse på det lær som er rundt, altså der har de ikke villet bruke sikkert den dyrere kvaliteten da, som er bruket i mellomlegget der. Så dette her er da en veldig billig versjon av Vantage. Den heter Finnskogen, finnes i forskjellige oppsett. Det her jeg kjøpte for noen år siden, 6-7 år siden tenker jeg. Så jeg er ikke sikker på om den forrige kombinasjonen her gjelder. Jeg tror den kommer nå med grønn slire. Mulig at det er en annen lærkvalitet i den nå, jeg vet ikke. Så får du både oransje, men også svart håndtak på den. Den her til Buck, da får det også en versjon med utspark her i forhold til en sånn bukspretter, men det er ikke en god idé det da. Jeg har litt sånn tvil på om det er noe sånn kjempegreie. Veldig bra kniv, jeg er veldig fornøyd med det egentlig. Denne her er ikke fullt så fornøyd, men han sitter ikke så bra som sånn her, men det er glipper her også. Ja, det er ikke så store forskjeller kanskje. Jo, litt det. Litt det. Dette er da en kopi som er nesten identisk. Her har du et veldig mye friksjon i det håndtaket, mens på denne her så er det mye mindre friksjon. Det er nesten... Det er friksjon der altså, det er ikke det, men det er ikke på samme måten som på den her. Så ja, prisene på disse ligger på rundt i overkant av 1000 kroner. Jeg har sett denne prisen både langt over og under denne pris. Mens den Finnskogen tror jeg ligger på rundt 500 kroner. Jeg tror jeg har sett den både priser under og over på det også, så jeg skal ikke si det for sikkert. Da vet du i hvert fall hva som skiller disse her, og eventuelt
Typen på det. Denne her har ikke da samme herdinga som bøkkene har. Ellers så skal det være nok så likt stål, tror jeg. Jeg tror det er 44 et eller annet type på den her, om det er A eller C eller HTF, det vet jeg ikke. Hvis det er 44C mener jeg, eller bare 420, det husker jeg ikke. På den her skal jeg eventuelt skrive inn. Så that's it.